amor. Det er helt vilt da. Ja, men se om den har kommet inn et par til nå. Altså nå begynner det. Dette er jo helt vilt. Og våkner du da, der er fest. Nei, jeg har ikke fått med. Nei, der, borte. Er det fest? Ja, står man og danser. Det er det. Ser du det? Det er en gutte som danser. Nei, nei. Se, han ene tar helt av. Begge ditt da, og klapper. Vi drikker ikke engang, vet du. Vi drikker ikke. Oi, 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 her tar jeg av. Her er julebord. Fått til særlig mye perfekt. Åh, han ene her, se. Kanskje jeg har fått til særlig mye perfekt, da. Shit, altså. Ja, det er en lamme der, da. Er det en lamme, da? Ja. Stakkars. Er ikke det teiklang? Nei. Solet, da. Se på det, da. Kan ikke ha zoomet ut. Vi ser jo at det er de store lever nå, da.